Da vil jeg bare ønske velkommen til den første Riksantikvartimen i 2021. Og vi skal fortsette med de timer her annenhver torsdag fremover. Mitt navn er Line Bårdseng, og jeg skal lose dekk gjennom denne timen med et spennende tema. Når det gjelder Riksantikvartimen generelt, så kommer de annenhver torsdag, som jeg sa, fra 9 til 10. Og det blir annonsert på Riksantikvarens berømte Facebook-side. Det blir lagt ut i RAs kalender, og vi sender ut invitasjoner. Så da må dere bare følge med. På denne livesendingen her nå, så ser dere også en spørsmål- og svarkolonne, og der kan dere stille spørsmål underveis. Vi tar en runde helt til slutt i dag, de siste 10 minutter, hvor vi stiller spørsmål til foredragsholdere, og da er det vi som gjør det med utgangspunkt i deres spørsmål. Det kan hende vi legger ut noen svar også ut offentlig. Dette styrer vi, hvis det er noen tekniske spørsmål eller andre ting. Temaet i dag, det er altså kulturminnejobbing i kommunen. Kickoff 2021 er et ganske fint ord. Den som skal snakke om det her, det er Riksantikvarens Leidulf Midland. Det er Riksantikvarens Bodil Johanne Paulsen. Og så skal vi få med Per Trygve Hoff fra Agenda Kaupang, som har gjort en evaluering av det prosjektet. Det som også er viktig er at vi tar opp denne sendingen, og det er for at de som ikke har mulighet til å være med i dag, de kan se det på da Riksantikvarens YouTube-kanal. Dere finner den, er ikke akkurat midt i pannebrasken når dere går inn på YouTube, men der ligger alle våre sendinger, sånn at man kan få sett det i etterkant, hvis man ikke har mulighet til å høre det i dag, eller vil høre det en gang til. Da tror jeg vi har vært igjennom det mest praktiske og går over på, rett over på foredragsholdere. Og da er førstemann ut, det er da Leidulf Midland, som skal snakke om dette prosjektet og innlede om det. Vær så god. God morgen, folkens. Nå kan ikke jeg si spennende å se mange i salen, men jeg regner med at dere sitter mange rundt PC-ene dere, enten på kontor eller på hjemmekontor. Når Riksantikvaren skulle gå i gang med prosjektet KIK, kulturminner i kommunen eller kunnskap i kommunen, så måtte vi velge oss et logofoto som vi skulle bruke gjennom mange seanser og møter og samlinger. Vi valgte ikke stavkirker, vi valgte ikke store festningsverk, vi valgte ikke prestegårder, men vi valgte et skolehus og bedehus på Langåker utenfor Mandal. De ligger begge ved den gamle sørlandske hovedvei, og det som binder de sammen er den felles utedoen. På mange måter er dette et foto som sier ganske mye om kulturminner i kommunen. Jeg skal i et litt todelt innlegg i dag si litt om Riksantikvarens arbeid med kulturminner i kommunen. Før Per Trygve Hoff sier noe om evalueringen, skal jeg si litt om bakgrunnen for hele prosjektet. Og mitt navn er altså Leif Midland, jeg jobber hos Riksantikvaren med blant annet dette i min portefølje. Vi har hatt to tidligere stortingsmeldinger som har vært viktige for kulturminnepolitikken i Norge. Og når jeg bruker ordet kulturminnepolitikken, så er det fordi at de tidligere stortingsmeldingene ikke brukte kulturmiljø slik den nye stortingsmeldingen. Det som har vært veldig sentralt i de to foregående stortingsmeldingene er de tidligere nasjonale miljømålene. Et av disse miljømålene var nasjonalt miljømål 2.1, som handler om å redusere tapet av verneverdige kulturminner. Og i vårt KIK-prosjekt så har vi hele tiden vært veldig obs på at dette er et prosjekt som handler om den gruppen kulturminner som vi omtaler som verneverdige kulturminner. Det er ikke de fredede, det er ikke nødvendigvis de automatisk fredede, men det er de mange bygninger og anlegg som ikke omfattes av noe regelverk og som ikke er fredet eller på andre måter sikret. Dette er en utrolig viktig gruppe kulturminner, og de forrige stortingsmeldingene hadde begge som mål at dette må vi styrke vernet av. Men vi så, når vi kom til 2008 og 2009, at vi hadde et problem. Da hadde Riksrevisjonen en revisjon av hvordan regjeringen fulgte opp det nasjonale målet om å minimere tapet. Og vi fikk en rapport hvor det var en rekke merknader.
Den ene viktige merknaden var at Riksrevisjonen påpekte at det var manglende kulturminnekompetanse i kommunen, og i liten grad utarbeidet oversikter over viktige verneverdige kulturminner. Konsekvensen av dette var at det å måle tapet av verneverdige kulturminner var vanskelig, enn si umulig. På bakgrunn av Riksrevisjonens rapport så måtte Riksantikvaren gå i gang med et stort arbeid i 2009 om kunnskapsløft for kulturminneforvaltning. En av satsingene der var prosjektet Kulturminner i kommunen, senere omtalt til KIK. Satsingen startet for fullt i 2011, og målet var å styrke kommunenes arbeid på kulturminnefeltet. I løpet av de 10 årene KIK-prosjektet har pågått, så har vi gjort en god del endringer i prosjektet. KIK som titlet har hele tiden stått som vårt navn på arbeidet. Men de observante leserne og brukerne av vårt arbeid her har nok sett at underveis så skiftet prosjektet navn fra kompetanse i kommunen til kulturminner i kommunen. Og dette var ganske bevisst for oss hos Riksantikvaren. Hovedgrunnen til det var at vi erkjente i stigende grad at det faktisk var betydelig kunnskap i kommunene. Målet vårt var ikke alene å styrke kunnskapen lokalt, men å styrke fokus på kulturminnene lokalt. Og det vil si å faktisk nyttiggjøre den kunnskapen som allerede fantes. Vi valgte også en annen viktig endring underveis i prosjektet, mens man tidligere hadde vært litt rund og litt vag på hva var målet med KIK-arbeidet, så gjorde vi en endring for 6 år siden om lag, hvor vi tydeliggjorde målet om å utarbeide kommunale kulturminneplaner. Det vil si at målet med KIK var at hver enkelt kommune skulle utarbeide en egen plan over kulturminnene. I det arbeidet så la vi inn en sterk fokus på medvirkning. Og det er kanskje medvirkning et feil ord, for da tenker dere at dette er noe Riksantikvaren gjør og kommunene skal medvirke til. Nei, vi snudde på det. Her var det faktisk sterkere grad av medvirkning lokalt. Her var det kommunene som skulle sitte i førersetet og trekke med seg lokalbefolkningen. Det vil si at vi håpet på et prosjekt hvor lokalsamfunnet med historielag, frivillige organisasjoner skulle selv være med å velge ut hvilke kulturminner som skulle være med i den lokale kulturminneplanen. Et annet sterkt mål med den dreiningen vi hadde var å sette kulturminner og kulturarv på den lokalpolitiske dagsordenen. Det vil si at vi hadde som krav for at vi skulle gi penger var at man hadde et politisk vedtak lokalt om å gå i gang med dette arbeidet. Det vil si et vedtak som forpliktet kommunen da de først hadde gått i gang med dette arbeidet. Da tror jeg Leidulf snart er ferdig med sin presentasjon. Og vi skal over til dette med evalueringen av dette prosjektet. Og dette prosjektet her har vært i hvert fall det som et vis som har vært å jobbe hos Riksantikvaren og følge med på den underveis nå, vet at dette her er et viktig prosjekt. Og for meg som jobber med mye plansaker, så ser vi at dette her har vært en bevisstgjøring i kommunen. Men nå skal jeg gi ordet til Per Trygve Hoff, som kommer fra Agenda Kaupang, og som har gjort den jobben her, og som skal føre oss igjennom resultatet fra den evalueringen. Vær så god, Per Trygve Hoff. Sånn er det. Det er litt, blir litt skummelt dette her. Nå skal vi se om vi får det til. Da. Deling igjen. Vent litt. Der, ja. Beklager. Se, nå håper jeg dere ser både meg og i alle fall presentasjonen og hører meg også. Der, tenker jeg. Der. Nå rører den seg. Ja. Vi skulle... Evalueringen skal i henhold til oppdraget bidra til læring i kulturminneforvaltningen på alle nivåer. Vi har fokusert på virkemidlene, på innretningen og resultater.
Og forhåpentligvis kan evalueringen også bidra til å fokusere og øke effekten av arbeidet på kort og lang sikt. Satsningene har vært fulgt opp og evaluert deler av den underveis i denne perioden. Menon Economics har vært inne, Oxford Research har vært inne. Og vi har, vår evaluering bygger på disse tidligere evalueringene, og vi har supplert den med egne dokumentstudier, blant annet de rapporteringene kommunene har sendt inn til Riksantikvaren, og med intervjuer med et utvalg av kommunene, fylkeskommunene, Sametinget. Og vi har også samlet representanter til et par samlinger som vi kaller dialogkonferanser, for å både kvalitetssikre funnene, at vi har forstått hva vi har sett rett, og gitt innspill til analysen. Mine kollegers navn står på skjermen. Jeg har vært prosjektleder, og vi har hatt veldig, veldig stor hjelp av både Riksantikvaren og dere alle som har vært positive og bidratt til gjennomføringen. Tusen takk for det. Bakgrunnen har vi kort gått gjennom. Riksantikvarens påpekning og lille mangelliste av kulturminneforvaltningen i landet. Vår evaluering viser at Kunnskapsløftet for kulturminneforvaltningen og KIK har adressert Riksantikvarens mangeliste. Og KIK spesielt har bidratt til at punktene i hvert fall 1-4 kan sies å ha, slik vi vurderer det, og har blitt adressert på en god måte. Ja, en viktig målsetning for KIK-satsningen var at 90% av alle kommunene skulle ha en kulturminneplan i løpet av 2020. Det ble lagt opp til at kommunene selv fikk ansvar for å vurdere hvilke kulturminner som skulle prioriteres, og som skulle inngå i kulturminneplanen. For å stimulere arbeidet så ble det gitt et tilskudd på nok så flatt 100 000 kroner til store og små kommuner som hadde vedtatt å utarbeide en kulturminneplan. Det gis også tilskudd til å rullere eksisterende planer etter hvert som de blir eldre. En forutsetning i KIK har også vært at fylkeskommunen og Sametinget skulle følge opp satsningen gjennom rådgivning og veiledning. Og det har de stort sett gjort, og de har arrangert samlinger, og de er høringsinstanser for planene. Riksantikvaren har også gitt tilskudd til dette. Det heter kompetansemidler, og kompetansemodell er begreper i denne sammenhengen. Litt fort. Ja. Riksantikvaren har bidratt samtidig til ulike kompetansebyggende tiltak, enten det har vært i disse nettverkene, kursing, og vist at fylkeskommunene i deres aktiviteter. Og utarbeidet veiledere også, som har gjort det. Litt fakta først om hvordan bildet ser ut i dag. Jeg sa at målet var at 90% skulle ha utarbeidet kulturminneplaner innen 2020. Nesten 90% er i alle fall i gang, har utarbeidet eller er i gang med å utarbeide kulturminneplaner. Fordelingen av hvor mange kommuner som faktisk har gjennomført og laget ferdige planer, fremgår av denne figuren. Vi ser at det fordeler seg litt ulikt. Fire fylker på toppen, i tillegg til Oslo, har samtlige kommuner startet arbeidet med en plan. De fire som står på toppen, kan man skryte av. Det er Nord-Trøndelag. Altså, her går vi på de gamle fylkesbetegnelsene som gjaldt i mesteparten av KIK-perioden. Nord-Trøndelag, Møre og Tromsdal, Sogn og Fjordane, Aust-Agder, Oppland og altså Oslo. Der er alle i gang eller har gjennomført arbeidet. Og så fordeler det seg litt nedover. Så vi ser at ja, det er i hvert fall verdt å stille spørsmål om hvorfor det er en forskjell i spredningen mellom de forskjellige fylkeskommunene på dette. Vi, etter vår runde med intervjuer og samtaler, så er hovedtilbakemeldingen at tilskuddene fra Riksantikvaren har vært viktige. De
aller fleste sier at dette både har inspirert og muliggjort arbeidet med kulturminneplaner. Men vi ser både av statistikken her og gjennom våre samtaler at de har ikke vært tilstrekkelige. Alle har ikke kommet i gang, og noen har kommet i gang veldig sent i perioden. En kritisk suksessfaktor, og veldig avgjørende, da, er at politikerne lokalt, både i fylkeskommunen og i kommunene, er på ballen og har forståelse for feltet og er tydelige på det. Og for både administrasjon og ja, grunnlaget for sitt politiske arbeid, da, for å si det sånn i perioden. Veldig viktig. I 2020 så hadde ikke 90% av kommunene ferdige kulturminneplaner. 49%, altså cirka halvparten, hadde ferdige planer. Figuren viser at noen planer er gjennomført helt uten midler. De fleste allerede tidlig, før 2011. Mens noen av fylkeskommuner har brukt KIK-midler i samtlige, altså der har kommunene brukt KIK-midler i samtlige kulturminneplaner som er utarbeidet. 38% av kommunene har ferdigstilt en plan med tilskudd, mens 11% har gjort det uten disse midlene. Så ser dere hvem som har gjort det mye av uten, kommer både frem av den figuren der. Vi ser av rapporteringene at mange kommuner meldte seg tidlig på og var interessert i å utarbeide dette, men kom likevel av ulike grunner sent i gang. Figuren viser at bare 3 av 10 kommunene holder seg stort sett til de planene de har oppgitt når de har søkt om midler, med avvik på mindre enn 1 år, mens 6 av 19, står det her, 6 av 10 skal det være, har avvik på mer enn 1 år. NIKO så det samme da de så på satsningen i 2016. Det er mange grunner for at det er forsinkelser. Det kan være personer som uten at man kan planlegge det, slutter i arbeidet. Konsulenter har kanskje ikke klart å ferdigstille jobben som de hadde lovet. Men det skjer også at det ligger et godt arbeid, både fra administrasjon og konsulenter, som kommunen skal følge opp i sine politiske prosesser, men kanskje ikke har kommet så langt og ikke blitt fulgt opp da. Så igjen er engasjementet viktig, og veldig ofte ser vi at det er personer som brenner for engasjementet, ressurspersoner som har veldig, veldig stor betydning. Litt for tilfeldig kan det se ut av og til. Skal se på andre funn, da tar vi de per de evalueringsspørsmålene vi har fått fra Riksantikvaren. Har KIK-satsningen styrket kommunens innsats og kompetanse? Men ja, vår konklusjon har vært at KIK-satsningen har løftet arbeidet med å utvikle kulturminneplaner i kommunene. Og den har også bidratt til å realisere andre, som ikke er fullt så målbare mål, som dette med om man har 90% laget planer. Men den har altså bidratt til et løft i forhold til det bakgrunnsliggende kunnskapsløftet for kulturminneforvaltningen, som var det store løftet Leidulf Mydland fortalte om innledningsvis. Satsningen har også bidratt til mer samhandling på tvers av forvaltningsnivåene, og dette fungerer stort sett bra, blir vi fortalt. Og både fylkeskommunenivået og kommunenivået synes å forstå hva deres rolle og ansvar er. Men vi observerte, som jeg har sagt tidligere, forskjeller mellom fylkene når det gjelder kommunens deltakelse. Ja. Tilskudd alene er ikke nok. Det er forskjeller her mellom hvor flinke, kan det se, eller engasjerte fylkene har vært, og det er jo enda større forskjell mellom de enkelte kommunene.
Har KIK-satsingen styrket medvirkning, politisk interesse og oppslutning om feltet? Det har den gjort, i alle fall i mange av kommunene. Tabellen er basert på data som er rapportert inn av kommunene til Riksantikvaren. Og der forteller dere i deres rapportering at en hel serie med forskjellige interessenter er vært involvert, fra historielag, sågelag på venstre side. Vi ser at 141 kommuner har rapportert at museer, bygdetun, arkiver har vært involvert, og fylkeskommunene har vært også sterkt involvert, i hvert fall i 150 av disse 212 kommunene som har rapportert. Nei, vi beklager, jeg har hoppet den. Vårt inntrykk når vi har vært rundt, i spesielt i case-kommuner, og spurt hva innebærer dette samarbeidet, hvordan har det skjedd, så ser vi større forskjeller enn dataene viser. Fordi at det er jo slik at i arbeidet med planer, så fort det skal i hvert fall inn i kommunens offisielle planverk, så skal det ut på høringer. Og en del kommuner har nok rapportert at de har vært involvert, så sant de har altså involvert disse instansene i høringslisten og fått svar derfra, tilbake og derfra. Mens andre har hatt prosesser hvor man har mer enn informert, mer enn kalt til møter, men også hatt altså en viss dialog da, med interessentene, og de har deltatt i referansegrupper og på annen måte i arbeidet. Så det er forskjeller. Og det er forskjell i hvordan dette har blitt prioritert i kommunene. De som har fått til gode involverende prosesser og involvert mange, de har vært åpne, tydelige, involverende i prosessene. De har også hatt en god styring og progresjon på prosessen sin, slik at det har vært lett for de som skal kunne delta og samarbeide og forstå prosessen fremover og sin egen rolle. Og en fremdrift som man da har vært litt forutsigbar. Har satsningen vært relevant? Har det vært en vel anvendt bruk av pengene? Den er lagt opp på en ganske enkel innretning fra Riksantikvarens side med disse standardtilskuddene og en tydelig kommunikasjon av roller og ansvar. Så den har hatt en liten, men effektiv administrasjon hos Riksantikvaren som har fulgt opp. Så ja, den har hatt en enkel, effektiv administrasjon. Men så tenker vi at det er mulig at Riksantikvaren kunne fått mer nytte ut av hver krone man har satset på dette, hvis den enkle ordningen hadde vært gjort litt mer komplisert, kanskje en mer differensiert ordning, hvor etter kommunenes behov, da, størrelse, økonomiske situasjon og slike ting, men det er mye vanskeligere å vurdere, og skal det fungere, så må det likevel være et enkelt og forutsigbart kriteriesett som legges til grunn. Man kan i hvert fall si at dagens ordning har hatt et enkelt og forutsigbart kriteriesett, det har den hatt. Men 100 000 kan bety mye for en liten kommune, det kan bety nesten ingenting for en større kommune som har mye ressurser fra før. Det er også mulig at et strengere oppfølgingsregime med mulige sanksjoner kunne bidratt til raskere og bedre oppfølging av tilskuddene i enkelte kommuner. Og da tenker vi på at det jo er forskjell i hvor raskt kommunene har fulgt opp de planene de har søkt om midler til. Så man kunne kanskje ha tenkt seg at det ble utdelt noen midler når man startet, og at resten fikk man først når man hadde kommet i gang eller passert noen milepæler, for eksempel. Det er noen tanker. Er satsingen bærekraftig? Altså det man har oppnådd, vil det vare ved? Ja, det har skjedd ting som gjør at det er i alle fall håp om en viss varighet, tror vi. Men varigheten er nok ikke evig, så arbeidet må vedlikeholdes. Det som er varig, vi snakker ofte om strukturell kunnskapskapital og mer human kapital, altså den kunnskapen som er i hodene på folk. Folk slutter og kan bli borte. Den er ikke så varig, men strukturell kunnskap i kommunen er jo etablerte rutiner og prosesser som er godt kjent, som på en måte nesten går av seg selv. Det tar lengre tid å bli borte igjen. Og dokumentert og tilgjengeliggjort kunnskap, altså gode kunnskapsbaser,
Og planer en måte å legge kunnskaper inn i strukturen i kommunen og organisasjonen sin. Og satsningen har jo nettopp fokusert på dette. Godt samarbeid, gode rutiner for det, både internt mellom nivåene og i forhold til interessenter i kommunene, som er etablert mange steder, og som forhåpentligvis går av seg selv. Og den har skapt planer og dokumentert mye kunnskap. Dette er viktig, men selv dokumentert kunnskap forvitrer og må vedlikeholdes. En annen ting er, hvis det har blitt et engasjement, hvis det har blitt en større forståelse i kommunen om at dette er et viktig arbeid, det er en viktig del av kommunen å ta vare på historien sin, så vil engasjementet og satsingen og arbeidet kunne fortsette, er i alle fall en relevant hypotese. Og vi ser at KIK har bidratt til å sette kulturminner på dagsordenen i mange kommuner, arbeidet med kulturminneplaner der de har lykkes å engasjere, blir ofte omtalt i mye lokalaviser og debatteres i spaltene. Og det er viktig, og en spore til videre politisk engasjement. Men det er forskjeller igjen også. Så satsningen, strategiske innretninger har vært god, mener vi, men altså om man lykkes, avhenger jo faktisk av det arbeidet som gjøres lokalt. Så alt i alt, så var jeg nærmere meg slutten her av hva vi har funnet. Vi ser at det er fremdeles stor variasjon i kompetanse og ressurser på områdene i kommunene. Et felt som ikke er lovpålagt, ikke sant, er ofte det som må vike når kommunene er små og ressursfake. Arbeidet med kulturminner er ofte personavhengig. Det drives av ildsjeler. Det er altså der man har lykkes i å få arbeidet og arbeidsformene, strukturene, inn i strukturen, så er det større sjanse for at arbeidet går videre, er mer robust i forhold til skiftelige personer. KIK har i hovedsak hatt de ønskede effekter, men krever igjen, kan ikke gjentas ofte nok, innsats for at virkningen skal vare over tid. Og vår anbefaling har jo også vært at KIK-satsningen bør av den grunn fortsette. Og dagens samling, skjønner jeg, jo er en start på det. Veldig bra. Helt til slutt på oppsummeringen, før jeg kommer til mine anbefalinger, er at det er et potensiale for å få til enda bedre erfarings- og kompetanseutveksling på hvert av kommunene. Nettverkene har vært en veldig, veldig viktig virkemiddel og suksessfaktor, og vi ser at der noen steder så fungerer de lokale nettverkene, gjerne ofte drevet frem av fylkeskommunen, men også mindre formelle nettverk som man har tatt initiativ til mellom kulturmedarbeidere i kommunene, vært veldig viktige for å kunne dele på erfaring og dele på kompetanse i de kommunene som ikke har ressurser nok til å ha alt selv. Det er et gode eksempler til de kommunene og de regionene som ikke har lagt like stor vekt på det. Forsøk å få til det er et godt råd. Ja. Kjapt anbefalingene. Kulturminnearbeidet må altså inn i formelle strukturer og prosesser i kommunene for å bli varig. Utvikling, revidering og forvaltning av kulturminneplanene, det bør bli faste poster i kommunens styringsdokumenter. Hver fireårsperiode bør ha noen sjekkpunkter, det bør bestå der, hva som bør inn i kommunens planer og styringsdokumenter og budsjetter og så videre. Ansvaret for kulturminne i kommunene er viktig, at det har en fast forankring og fast plassering. Den bør være plassert høyt på kommunedirektørnivå, og i alle fall hvem som har hovedansvaret, og det bør være forankret både politisk og i toppadministrasjonen. Så er det viktig da, at man også husker på at kulturminner er et viktig kompetanseområde når lokale kompetanseplaner utarbeides, rekrutteringsplaner legges, og i individuelle utviklingsplaner for de medarbeiderne som jobber med feltet.
Regionledets rolle har vi sett vært veldig viktig. Og vi ser at det forskjell, altså, som statistikken dere så, at noen kommuner har, der jo alle kommunene med, andre fylkeskommuner så det ikke det. Og vårt inntrykk når vi har snakket med fylkeskommunene, at ja, vi kan nesten skjønne hvorfor det forskjeller. Så det samme, litt av de samme rådene som gjelder i kommunene gjelder jo der. Det må forankres, det må inn i litt i strukturen i hvordan man arbeider, men også fylkeskommunene. Og det må settes av midler og ressurser til å kunne håndtere regionledets økte ansvar. Nå får og har regionledet fått et større formelt ansvar for kulturminneområdet i forbindelse med regionreformen. Og det følger forhåpentligvis midler til å kunne prioritere dette i fylkeskommunene. Men det må gjøres, og så det fremdeles muligheten til å få tilskudd fra Riksantikvaren. Men det viktigste er at fylkeskommunen selv altså, griper ansvaret som man har fått med regionreformen, også når det gjelder budsjettering. Jeg nevnte at KIK har vært et veldig strategisk grep og bør fortsette. Jeg har også nevnt at vi har noen ideer, i hvert fall innspill, om tilskuddsordningen, selv om den er enkel og forutsigbar i dag, om den muligens bør differensieres noe mer for å ha større effekt på de kommunene som har behov for mer midler. Og så har vi jo fått en del innspill som står i rapporten, også til verktøy og veiledninger. Veiledning for Riksantikvaren har vært veldig viktig å brukes. I noen grad så sies det at de kan oppfattes som noen har trodd og oppfatter de som en litt for kompleks tvangstrøye i forhold til en liten kommunes evner og muligheter. Mens Riksantikvaren på sin side igjen sier at ja, men det nok egentlig ikke meningen. Da har man kanskje misforstått fordi at skal være et spinn. Det skal være en anbefaling og en litt meny å kunne plukke fra. Men kan hende tydeligheten og det kan, ting kan forbedres også på verktøy og veiledninger som vi peker på i rapporten vår. Hva skal Riksantikvaren ellers drive med når altså ansvaret er flyttet til regionene i stor grad og ikke minst kommunene? Riksantikvaren i tillegg til tilskuddene så bør de jobbe fortsatt med å bidra til kunnskapsutviklingen lokalt. Kanskje kan man utvikle videre kurstilbud i samarbeid med skolering, enten det formelt innenfor eller utenfor de formelle skoler, høyskoler og skoler, universiteter. Men et samarbeid med disse miljøene er nok lurt. Kanskje kan man utvikle flere digitale kursverktøy for egenstudier. Tror det er lurt. Det kan være gå av seg selv og være lite ressurskrevende når det først har kommet i gang. Og ikke minst fortsette å støtte og stimulere til satsningen på nettverk for erfaringsdeling. Den siste delen har vært effektivt og har vært veldig, veldig viktig. Ja, det var vel det jeg sa. Både regionale, lokale og nasjonale nettverk. Andre aktører bør inn i nettverksmøtene. Det er viktig. Regionale museer og kompetansemiljøer har engasjement og har lokal kunnskap. Historielagene jo en ressurs som bør brukes. Og et godt samarbeid med disse har man oppnådd noen steder. Andre steder har man oppnådd det motsatte. For det jo slik at starter man et samarbeid og reiser forventningene, så blir på en måte fallhøyden også litt større. Og det har vi også sett eksempler på. Historielag, gode miljøer man kunne samarbeidet med, som har sett at samarbeidet ble ikke det de trodde. Det ble kanskje ikke, kom aldri mål med noen kulturminneplaner. Og i stedet for å få et miljø som man kan fortsette å trekke på som ressurser, så har man fått kritiske røster som hakker og kritiserer kommunene og politikerne i stedet for. Så det kan skje. Setter man i gang et viktig samarbeid med eksterne aktører, så må det følges opp. Det må styres. Vi ser at det rom for at kulturminnene kan utnyttes og brukes bedre i samfunnsbyggingen. Fortsette det jeg sa på forrige side om at samarbeidsprosessene for frivillige og eksterne fagmiljøer er viktige.
Og styringen av prosessene er veldig viktig. Politisk forankring er alfa og omega for at dette skjer, og for at media også skal interessere seg for feltet. Det finnes andre kilder enn Riksantikvaren. Kulturminnefondet finnes, og det finnes fylkeskommunale fond enkelte steder og midler. Og det finnes private kilder. Og fylkeskommunene synes jeg bør ha en god oversikt og være en rådgiver for hva som måtte finnes i sin region. Og kunne gi råd om disse til mulige søkere og kunne utnytte disse. Det samme gjelder kommunene også, i og for seg. Men hvorfor skal hver kommune måtte finne det som man kan kanskje finne da, sammen i fellesskap på regionalt nivå? Og hva som finnes i regionen. Og så er det slik at næringslivet i dag er også avhengig av et omdømme. De ønsker ofte å bygge på at de har et lokalt ansvar. Og kulturminner kan være en måte hvor også, som kan ha en interesse for næringslivet, hvis de kan få lov til å vise seg frem, at de viser at de tar ansvar for dette. Det finnes bedrifter som gjør det, og store og små, og det kan man utvikle videre. Alle penger behøver ikke komme fra det offentlige. Dette har jeg sagt 10 ganger tidligere. Jeg sier det også helt til slutt. Politisk forankring er viktig. Vi tror at det vil stilles krav om rapportering på tilskudd. Og Riksantikvaren kan jo legge det som en av premissene for utbetalingen av de siste tilskuddsmidlene, at faktisk kunnskapsplaner foreligger og er politisk ferdigbehandlet. Det kan muligens et incitament. Riksantikvaren selv har tenkt gode tanker, selvfølgelig, i sin strategi for arbeid med kulturarv i kommunene. Spesielt er det der et vedlegg som inneholder en rekke anbefalinger til kommunene. Vi har sett gjennom det, og i forhold til våre funn i arbeidet med KIK, så synes de veldig, veldig relevante. Så det er på rett spor. Jobb videre også med disse. Så det er det jeg hadde tenkt å fortelle dere, og jeg brukte opp tiden min også. Så tusen takk for meg. Tusen takk, Per Trygve Hoff. Dette her er utrolig nyttig. Det er alltid nyttig å få evaluert denne type prosjekter som dere har gjort for oss nå, og anbefalingen om hva man bør gjøre videre, og hvordan sånne prosjekter bør rigges. Så dette her er absolutt noe vi tar med oss hos Riksantikvaren. Og det er helt enig, og jeg skjønner også det her med politisk forankring. Det er noe med å på en måte få det ordentlig inn i systemet i hele veien i kommunen. At det er uhyre viktig. Nå skal vi over til Leidulf Mydland igjen, og han skal snakke da om hva er veien videre nå for KIK-prosjektet. Vær så god, Leidulf. Det har vært utrolig spennende å lese og finlese evalueringen fra Agenda Kaupang. Det er veldig mange funn, og det er mange resultater. Per Trygve påpekte dette at det var store regionale og ikke minst lokale forskjeller. Jeg er ikke sikker på om dette er negativt. Jeg tror i første rekke dette er positivt. Når Riksantikvaren valgte å legge hele arbeidet med verneverdige kulturminner til kommunen, så var det kanskje fordi vi visste at det ville bli store lokale forskjeller. Og det er vel det som er en av verdiene med å satse på kommunene og lokalsamfunnene. Så det synes vi er positivt. Riksantikvaren har nå holdt på i 10 år med KIK-prosjektet. 10 år er på mange måter en milepæl og bakgrunnen for at vi hadde denne store evalueringen. Men 10 år er også anledningen for å trekke pusten og ta et stopp og tenke, hva gjør vi nå? Ikke minst var vi utrolig spent på hva den kommende stortingsmeldingen «Nye mål i kulturmiljøpolitikken» ville si om kommunene og KIK-arbeidet. Da stortingsmeldingen kom, så bladde vi jo alle sammen veldig raskt gjennom hele meldingen og håpet å finne noen KIK-store bokstaver i teksten.
Og vi måtte ikke blase veldig mange sidene før vi faktisk ser et veldig stort oppslag, hvor en egen boks og et eget stort kart fortalte om arbeid med kulturarv i kommunene. Vi ser at regjeringen har faktisk valgt å vektlegge dette prosjektet veldig i den nye stortingsmeldingen. De har til og med tatt med et kart som viser hva er status våren 2020 på TIC-prosjektet. Etter den tid så har mange kommuner blitt gule eller grønne, men kartet er allerede med i stortingsmeldingen, og vi synes jo at dette er veldig positivt. Den nye stortingsmeldingen har et sentralt budskap, og det er de nye nasjonale mål i kulturmiljøpolitikken. De tre viktigste målene er engasjement, bærekraft og mangfold. Alle disse delmålene i stortingsmeldingen treffer veldig godt på vår KIK-satsing, og jeg skal gå litt inn på det i det videre. Engasjement har jo Per Trygve nevnt flere ganger i sitt innlegg på evalueringen av KIK. Selv om det er store forskjeller fra kommunene til kommunene, så ser vi at historielag, velforeninger, andre organisasjoner og mange andre har vært engasjert i dette arbeidet her. Dette engasjementet ser vi også i den nye stortingsmeldingen, hvor faktisk frivillig innsats er vektlagt. Ikke frivillig innsats forstått negativt nødvendigvis, så man nå skal de frivillige gjøre noe i stedet for kommunen, fylket og staten. Men faktisk at de frivillige blir en aktør i arbeidet. At de frivillige er med å definere hva er viktige kulturminner. Det vil si at man er ikke bare en høringspart, selv om man er det også, men at de frivillige lag og organisasjoner faktisk er aktive medspillere. Og det tror vi er den store fordelen med å forankre KIK-arbeidet i kommunen. Nærheten til lokalbefolkningen og de frivillige er mye bedre enn om dette skulle vært et rent statlig eller regionalt prosjekt. Et annet sentralt begrep i den nye stortingsmeldingen er bærekraft. Og når vi tenker bærekraft, så tenker vi umiddelbart på klima og miljø. Men vi skal huske på at FNs bærekraftsmål omfatter de fleste sektorer i vårt samfunn. I den nye stortingsmeldingen så er miljømessig, sosial og økonomisk bærekraft vektlagt veldig. Og relevansen for kulturmiljøfeltet. Det som er viktig med bærekraftstilnærmingen er en helhetlig samfunnsplanlegging og å se disse tre bærekraftsmålene i sammenheng. Vi ser gjennomgående i stortingsmeldingen at kulturarven er gitt en betydelig betydning for blant annet identitet, tilhørighet, livskvalitet og helse. Alle disse forholdene er ting som sorterer under bærekraftsmålene. Vårt arbeid med KIK har hatt som mål å styrke den lokale engasjementet på kulturarvsfeltet, og resultatene fra Agenda Kaupang tyder på at vi i stor grad har nådd det målet. Og derfor så tror vi at en videre KIK-satsing vil være et viktig redskap for å nå disse bærekraftsmålene i stortingsmeldingen. Vi ser jo også i stortingsmeldingen at begrep som levbare byer og stedskvalitet er vektlagt. Dette er også noe vi hensyntar i KIK-arbeidet, og som vi faktisk ser at kommunene legger vekt på. Målet med vern er ikke vernet i seg selv, men at kulturarven skal brukes som en ressurs for disse positive ting som livskvalitet, helse, tilhørighet og identitet. Vi ser også at stortingsmeldingen sier klart og tydelig at kommunale kulturminneplaner er viktige redskap. Og det anbefales i den nye stortingsmeldingen at man har oppdaterte kulturminneplaner som er politisk forankret. Og her ser vi et spennende begrep. Der står oppdaterte. Nå står det ikke alene å lage og utarbeide kulturminneplaner, men nå skal de oppdateres. Så vi tror jo på det med en jevnlig rullering av de kommunale planene som et viktig grep for å holde dette engasjementet ved like i kommunene. Og da håper vi inderlig at kommunene tar inn noen nye kulturminner,
og vi vil ikke ha noe imot at de tar ut noen som sto i første versjon. Hva som er inne på lista, hva som er ute av lista, er det kommunen selv som skal vurdere. Mangfold og demokrati er også vektlagt i den nye stortingsmeldingen, og vi tror at denne satsingen på kulturminner i kommunen er et veldig viktig redskap for å nå det målet. Det står tydelig i stortingsmeldingen at alle har rett til å ta del i den kulturarv de selv velger, og at kulturarv er en viktig arena for demokratibygging, medvirknings- og ytringskultur. Dette ser vi også i Agenda Kaupangs gjennomgang, at vi med KIK-prosjektet faktisk har bidratt til. Det er veldig tydelig i stortingsmeldingen, og det ser vi i kapittel 5.2, at det kommunene har ansvaret for å velge ut og forvalte lokale kulturmiljø, og at dette faktisk ses på som et viktig redskap for å nå målet om mangfold. Skal vi klare å ta vare på ulike kulturminner, alltid fra de viktigste stavkirkene til et naust, så må kommunene inn og bidra med sin kompetanse og bidra til at disse kulturminner sikres gjennom kommunale planer. Og så er det vektlagt veldig sterkt dette med demokratiske prosesser med medvirkning og innflytelse. Og måten vi har rigget KIK-prosjektet på tidligere, og som vi kommer til å rigge det i fremtiden, er nettopp å styrke arbeidet med medvirkning og innflytelse. Samtidig så skal vi huske på at kommunene skal være selvstendige aktører, og at de skal ha egne mål på dette feltet. Takk for meg. Tusen takk, Leidulf. Da skal vi videre og høre ned om hva kommunene nå må tenke på. Og det er noen frister her, noen søknadsfrister som dere skal må ha langt frem i pannebrasken, og det er det da Bodil Johanne Pølsen som skal dra oss igjennom. Vær så god, Bodil. Ja, hei, jeg heter Bodil Johanne Pølsen, jeg er seniorrådgiver hos Riksantikvaren. Jeg jobber da sammen med Leidulf og er en del av KIK-teamet nå og har vært det nå i ett år. Vi har nå snakket både om fortid og fremtid. Og vi har da kommet fram til at KIK fortsetter, fordi siden vi har fått både penger på statsbudsjettet, stortingsmeldingen sier at dette skal vi satse på, så fortsetter vi med å jobbe med KIK. Så du kan ta neste leder. Og det vi har da sendt ut et invitasjonsbrev til alle fylkeskommuner som skal fordele dette til sine kommuner. Og vi har da tre ting som man kan søke om penger om. Vi har fortsatt et mål om at flest mulig kommuner skal få sin egen kulturmiljøplan. Det er det samme som en kulturmiljøplan, vi har bare skiftet litt begreper. Og i dag har da ca. 90% av kommunene en ferdig kulturmiljøplan, eller er i gang med utarbeidet plan. Men Riksantikvaren gir fortsatt tilskudd til oppstart av arbeid med kulturmiljøplan. Vi gir også tilskudd til rullering, revidering av kulturmiljøplanen. Og vi gir også tilskudd til samordning av kulturmiljøplaner i sammenslåtte kommuner. Det er ganske mange kommuner som har blitt slått sammen nå i regionalreformen. Så da er det bare å komme i gang og søke. Nette. Vi gir da, som også Pierre Trygve sa, at det burde vi gjøre. Vi gir også fortsatt tilskudd til fylkeskommuner, Sametinget, som da ønsker å tilby kurs, opplæring og nettverk med videre for kommunene, samt å styrke sin egen kapasitet til å bistå disse for å ferdigstille sine kulturmiljøplaner. Og neste. Så er det litt nybrottsarbeid. Vi ønsker å ha et rådgivningstjeneste for kommunene og for brukere og eiere også, og med en arbeidstittel som Kunnskapssenter for kulturmiljø og bygningsvern. Sentrene har vi tenkt, eller disse enhetene har vi tenkt skal bistå kommunene med kulturfaglige vurderinger i arbeid med planer og byggesaker, samt å gi råd og veiledninger til eiere og brukere. Det er jo også, vi må også tenke på at det er kommunene som har førstelinje ansvar når det kommer til kulturmiljø. Etil, takk, Leidulf.
Disse kunnskapssenterne kan organiseres på ulikt vis. Vi er interessert i altså, hva er det kommunene trenger, hva er det fylkeskommunene trenger, hvordan kan vi få dette til å bli bra. Tjenesten kan organiseres på ulike måter, enten som en helt ny tjeneste eller være en videre utvikling av eksisterende bygningsvernsenter. Og senteret kan være ulik samarbeid på tvers mellom kommuner eller regioner, eller andre former for organisering. Og her vil også museene i mange steder ha en sentral rolle. Hvis du er nå i en kommune og jobber der, og ønsker å vite mer om hvordan man skal søke, så ta kontakt med din fylkeskommune og KIK-kontakten der. Hvis du ønsker å vite mer om KIK, så kan du ta neste ledelse. Så kan du gå inn på våre hjemmesider og se hva er det som er der. Der står også vår mailadresse som dere kan søke, som dere kan ta og sende oss spørsmål hvis dere har det. Søknadsfrist for fylkeskommunene å sende søknadene til oss, det er de som samler inn søknader fra kommunene, er 15. februar. Så igjen, ta kontakt med din fylkeskommune for å finne ut når deres søknadsfrister er. Så takk for oss. Tusen takk, Bodil. En klar oppfordring til kommuner og fylkeskommuner her om å søke. Da skal vi ta en liten gjennomgang. Det har kommet noen spørsmål her. Det står blant annet det ene spørsmålet her. Hvilke avdelinger står vanligvis for arbeidet med kulturminneplan i kommunen? Er det plan, byggesak, kultur? Og hvem samarbeider? Og hva ser ut til å fungere best? Det er jo et litt omfattende spørsmål. Men hvem kjenner seg mer... Jeg vet ikke om Per Trygve Hoff har noen erfaring nå fra deres evaluering. Hva vet dere nå? Har du noe klart svar på dette? Ja, vi ser jo at det er plan- og byggesak som ofte sitter med dette. Men kommunene, det er organisert litt forskjellig hvor ting ligger, og ofte så ligger også kulturarbeidet under samme overordnede kommunaldirektør, slik at andre steder gjør det ikke. Det er variering, og vi har sett, og får i hvert fall det som svar, at det er et samarbeid på tvers mellom de riktige etatene, men det er klart at jo lenger de ligger fra hverandre, jo lettere, jo vanskeligere og tyngre blir. Da forsvant lyden din. Beklager. Det er litt ulikt organisert, men stort sett er kommunene flinke til å involvere de som skal involveres, men det er tyngre der. Du kan si de tekniske og kultur ligger langt fra hverandre, må langt opp i systemet før man har linjen klar til de miljøene. Fasitsvaret er i alle fall at det kan fungere uansett, men det må etableres faste rutiner for at samarbeidet skal skje. Ja, tusen takk for det. Så er det en her som spør om rapporten, undersøkelsen, er tilgjengelig. Er den det, Bodil eller Leidulf? Jeg kan svare her. Den blir lagt ut på våre nettsider neste uke. Veldig, veldig bra. Det er supert. Så er det en som sier her også, evalueringen viser at mange kulturminneplaner lages selv uten tilskudd fra RA. Men at mange da, det er kanskje mer en ytring her, men at kanskje ikke hadde blitt laget uten tilskudd fra fylkeskommunen. Hva tenker dere om det, Bodil eller Adolf? Jeg kan jo forsøke å svare på det. Vi ser jo helt klart at tilskuddene fra Riksantikvaren har hatt betydning for mange kommuner. Samtidig så ser vi, og det er jo positivt, at de enkelte fylker har gått i gang med dette arbeidet selv uten midler fra Riksantikvaren. Og at man har ulike løsninger på hvordan å finansiere dette arbeidet, det ser vi egentlig bare som positivt. Kan jeg følge til nå, Line? Ja, vær så god. 11% av kommunene hadde utarbeidet dette uten midler fra Riksantikvaren, så vi. De fleste av de hadde riktig nok satt i gang med arbeidet før KIK-satsingen kom. Så det er ikke så veldig mange som har satt i gang helt uten midler nå når de vet de kan få midler. Så andelen har jo økt av de som jobber med det vesentlig etter at tilskuddsordningen kom.
Men det viser, vi synes det var interessant at det viser at midlene var jo ikke nødvendig. Fordi i kommunene og fylkeskommunene hvor engasjementet er stort, så var dette naturlig å gjøre, uavhengig av midlene. Og mens noen kommuner som har tatt med seg midlene har altså somlet med å komme i gang likevel. Så midlene er viktige, men det er andre ting som antageligvis er enda viktigere. Ja. Det er bra. Og så har vi da, skal vi se om vi tar et spørsmål her også, angående det med politisk forankring av søknader. Det gjelder da til søknader til Kulturminnefondet, så sier det kan være tidkrevende og være vanskelig å kvalitetssikre om saker går direkte til politisk nivå. Har rapporten da til Per Trygve vurdert om administrativ forankring i kommuner og fylkeskommuner kan være et tjenlig alternativ eller en annen prosedyre? Har du noe svar på det, Per Trygve? Vi har sett at det har skjedd en utvikling i, altså en kobling mellom kulturfondtildelinger og kulturarbeid i kommunene, i den forstand at det er lagt inn, så vidt jeg har forstått, som et kriterie for Kulturminnefondets tildelinger at det søkes om er nevnt i de lokale kulturminneplaner. Slik at får man registrert og får man nevnt midler i sine kulturminneplaner, så åpnes også dørene lettere i Kulturminnefondet for tilskudd derfra. Og det er jo en bra synergi. Men om spørsmålet går på om noe administrasjonen og tildelingen skal kunne skje lokalt i kommunene, det kan jeg egentlig ikke svare på, for det er et politisk spørsmål som skal avgjøre det, hvordan Kulturminnefondet skal administreres. Ja. Så har vi et her som sier at KIK-innsatsen for å få fram planer har vært svært viktig og nyttig. Erfaringen er samtidig stor variasjon i kommunenes vilje og evne til å la disse få reell betydning når interessemotsetningen kommer. Kan et fortsatt evalueringsarbeid se på hva som skal til for at planene får reell effekt? I dag er det et for stort sprang mellom statens og fylkeskommunens vern etter kulturminneloven og kommunenes vern etter plan- og bygningsloven. Så det her med reelt vern, hvem kjenner seg kallet, Leidulf? Ja, jeg kan godt si noe om det. Når Riksrevisjonen i 2008-2009 påpekte at vi ikke hadde oversikter og ikke kunne vurdere tap av verneverdige kulturminner, så var jo det bakgrunnen for at KIK ble satt i gang. Vi har nå inkorporert kommunene og kommunenes kulturminneplaner i den miljøovervåkning som Riksantikvaren nå gjennomfører. Det vil si at vi foretar en kartlegging av tapet av denne gruppen verneverdige kulturminner. Og vi har dermed etter hvert fått en veldig god statistikk på det årlige tapet. Og hvis vi ser på perioden midten av 90-tallet og frem til dags dato, så ser vi at tapet av verneverdige kulturminner er fallende. Vi har vært oppe i en årlig prosent på et par prosent faktisk, og vi er nå nede i en årlig tapsprosent på 0,8. Og det er veldig bra. Veldig mange bygninger og anlegg kan ikke stå til evig tid, så en tapsprosent på 0,8. Vi sier ikke vi er fornøyd med det, men det går definitivt i riktig retning. Og vi ser også av tidligere undersøkelser at det at et kulturminne omfattes av en kommunal kulturminneplan, gjør at tapet reduseres på disse typer av kulturminner. Så vi tror nok at vi på sikt og i videreføring av KIK skal se mer på effekten i forhold til bevaring av verneverdige kulturminner. Men allerede nå synes vi å ane at det har en definitivt positiv effekt. Tusen takk. Du, da er vi akkurat egentlig spot on, men jeg tar bare ett spørsmål nå. Er det mulig å søke om tilskudd til gjennomføring av tiltak som vedtas i kommunal kulturminneplan? Bodil, svarer du på den? Nei, det er det dessverre ikke. Nei, det var et kort og konsist svar på det. Vi rakk dessverre ikke alle spørsmålene. Det er flott at folk er engasjerte, men har dere ytterligere spørsmål som dere ønsker, så send det til den til kikkra.no. Så får dere svar av KIK-teamet hos oss. Da vil jeg egentlig bare takke foredragsholdere for supre foredrag og innlegg om et spennende tema og et prosjekt som fortsetter fremover. Og jeg vil også takke da produsenten som har vært i dag, har vært Lise Evjen, og med Øyvind Åse Flugge i bakkant. Så
ønsker vi bare velkommen tilbake da 28. januar, og da skal det handle om konsekvensutredningers fortreffelighet. Så da ses vi da. Tusen takk for nå.